jeg sminkeuke denne uken, så skal jeg vise dere mine drugstore favorites. Det finnes jo veldig mange drugstore-merker i verden, men jeg tenkte å vise de produktene dere faktisk kan få tak i Norge da. Fordi jeg har en del sånn drugstore som du kan få tak i utlandet, men ja, det er jo på en måte ikke så veldig vitsig å vise dere. Siden dere ikke så lett kan få tak i det. Jeg må egentlig bare begynne med hudsminken. Min favoritt primer er den her fra Gosh. Den heter Gosh Foundation Primer i Classic. Den her gjør så sminken din sitter hele dagen, og du får en veldig sånn der smooth finish da, siden den jevner ut huden din i forhold til hvis du har noen hulker i huden din, eller et eller annet arr som på en måte gjør at huden ikke er sånn, ja, jevn da. Så den her liker jeg veldig godt, og den kan du få kjøpt på Vita. Så har jeg en foundation. Dette her er Rimmel Match Perfection. Den her er så sinnssykt bra. Den er veldig lett på huden. Samtidig som den har ganske god dekkeevne, og den jevner ut hudtonen din så fint. Og den fargen her er i alle fall perfekt til min undertone da, sånn at jeg ikke ser oransje ut eller noe sånt. Så den her kan du få kjøpt på Lindex til en veldig billig penge. Så har jeg en concealer fra Garnier. Den her heter BB Eye Roll-On, og den er altså sånn roll-on-ting. Jeg har vist den i flere videoer allerede på min egen kanal. Jeg fant ut at man ikke får kjøpt den type pakningen lenger, men hvis du ser etter noe som ligner mer på en tube da, så er det akkurat det samme produktet, bare det er i en tubepakning, men den har fortsatt den der roll-on-tingen da. Den her gjør så du ser veldig, veldig våken ut, og den dekker alle mørke ringer supergodt. Og den er ikke sånn, det er ikke en sånn veldig tjukk concealer, så den tørker ikke ut under øynene. Den er veldig fuktighetsgivende. Så for pudder så har jeg faktisk en foundation pudder. Dette er L'Oreal The Minerals True Match. Og ja, dette er altså sånn pudder, og så følger det med sånn kost. Men kosten her er ikke noe god, men jeg bruker bare en annen kost. Den her dekker sinnssykt bra, og du får en skikkelig sånn pen matt finish. Når du kommer veldig sånn nærme på huden, så kan du se litt sånn pudret ut, men den gir en veldig sånn fin matt finish da, som jeg liker veldig godt. Denne kan du få kjøpt steder som selger L'Oreal, tror jeg. Så for en blush, så har jeg faktisk en blush og bronzer duo. Helt ærlig, så er jeg ikke 100% sikker på om butikkene selger dette her lenger. Men dette er i alle fall L'Oreal Studio Secrets Professional Duo Blush. Og den her er altså en blush og bronzer duo. Bronzeren er veldig, veldig lys, så bronzer ikke opp mitt ansikt i alle fall. Jeg liker å ta børsten sammen, sånn at fargene blandes. Og så bruker jeg det som en blush, og den blir kjempe, kjempefin og veldig naturlig. Så over til øynene, da har jeg en Maybelline Color Tattoo. Dette er min favorittfarge akkurat nå, men jeg liker egentlig disse color tattoos sånn generelt. Det er ikke bare denne fargen her. Dette er i alle fall i Pomegranate Punk. Og er en veldig, veldig fin sånn, ja, hva skal jeg si, sånn lilla og vinrød. Med litt gulskimmeri og litt brunt. Og ja, den er i hvert fall veldig, veldig fin nå til høsten da. Dette er også en kremøynskygge, og du kan få kjøpt den alle steder du får kjøpt Maybelline. Så har jeg to maskarer. Dette er først Isadora Big Bold Mascara. Den er veldig vanskelig å ta på uten å søle, fordi den har en ekstremt stor kost. Men du får sånn skikkelig pen volum til øyevippene dine. Og det ser ut som du har veldig store øyne, da, så det liker jeg veldig godt med den her. Så har jeg Lash Architect 4D av L'Oreal. Og dette er en sånn Fiber Lash maskara. Den har altså sånn små falske vipper i seg, som gjør at vippene forlenger seg da, sånn at du
ser som du har på deg falske vipper. Den her gir en veldig fin lengde, ikke så veldig mye volum. Her kan dere se forskjell på kostene da. Så for leppene så hadde jeg ikke så veldig mye leppestiftfavoritter eller lipglossfavoritter fra som du får kjøpt i Norge da. Men jeg hadde en lip butter fra Nivea, og dette er i Raspberry Rose. Den her lukter så godt. Åh, den bare lukter... Den lukter en slags godteri-ting som jeg spiste når jeg var liten eller noe. Det eneste jeg ikke liker er når jeg tar den på leppene, så får jeg helt hvite lepper. Eller, ja, veldig lyse lepper da. Men den er veldig, veldig fuktighetsgivende, og den lukter helt himmelsk. Helt til slutt så tenkte jeg å vise dere noen koster. Først så har jeg EcoTools, sånn vanlig pudderkost. EcoTools er sånne miljøvennlige børster. Den kosteskaftet, holdt jeg på å si, er laget av bambus, tror jeg. Og disse her kan du få kjøpt på apoteket, og de er faktisk relativt billige til å være så gode børster. Og de er bare så bløte og behagelige, så disse her anbefaler jeg virkelig dere å sjekke ut. Så har jeg faktisk en kost fra Hennes & Mauritz. Dette er en puffing brush, så den er veldig sånn der, den har veldig, veldig tette hår. Og den her elsker jeg å bruke til foundation, du får mye bedre dekkevne. Og foundation ser mye mer bedre blendet inn da, enn når jeg bruker hendene. Så disse kostene anbefaler jeg veldig. Det var alle mine drugstore favorites fra Norge. Jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis dere ønsker å se flere videoer fra meg, så kan dere abonnere på skjønnhetskanalen min og vloggkanalen min. Alle mine sosiale medier er linket ned i infoboksen, så kan du sjekke ut det. Så snakkes vi neste torsdag. Ha det!